Endelig så vi her for å benke dieselbilene. Marius Beckvold står I dynoen, har begynt å kjøre det varmt og klar. Vi legger inn map. Vi jo helt sinnssykt heldige og har fått dieselmekken, har kommet til Norge. Og Baldur, som lager ECU-ene våre. Dieselmekken, som dere vet, lager pumpene og injektorene våre. Så det her blir helt sinnssykt rått, og vi evig takknemlige for at de har tatt turen. Så det blir jo veldig mye kul forskning, og så blir det jo sinnssykt rått å se hvem som greier å få mest mulig hester. Det bilen min. Den. Vi får se hvordan det går med den. Jeg håper det går bedre med den enn med Robin sin. Ja, nå driver vi og forsker litt på spoløp. Vi oppe I 550 hester og rett opp under 900 Newton så langt. Erik driver og forsker på litt tidlig ladetrykk og prøver å få bilen til å få lengst mulig register. Så får vi se om det blir bra. Så får vi prøve å skru opp effekten litt senere. Nå Baldur I gang og koder alle sensorene før vi skal ta noe pull etter hvert. Vi får se om vi rekker I dag eller I morgen. Eller om Marius skal bruke opp hele dagen her med å få justert inn Mercedesen sin. Men det her ser virkelig lovende ut. Alle sensorene ser ut til å funke, så nå det bare å få lagt dem inn. Og så det jo, vi har jo satt inn ECU-masterskjerm også, og den nå må vi jo mappe eller kode inn, eller hva fader vi gjør. Sånn at vi får alt I skjermen av de sensorene vi trenger. Det her blir helt sinnssykt rått. Kom igjen Robin, du gjør noe fornuftig. Det noe du kan, så det å bestille burger og pizza. Skulle du ha pommes frites? Nei, jeg skulle ha vann med kullsyre. Tok ikke telefonen. Dårlig service. Det noen som vil ha pizza med grus I? Ja. Dieselpizza. Smaker diesel. Hvem best da? Så alle ser helt like ut. Ja, vi gjorde det I grunnen det. Hva det vi driver med nå? Nå modifiserer verktøy litt her, så vi får løsne oljerøret. Hvorfor måtte du modifisere verktøyet? Måtte innimellom kjølevann og oljeslangen på kjølere. Det uttaket til oljefilter. Så det litt smalt. Så da måtte vi modifisere en originalnøkkel til Special Tools. Vi må bare flytte en sensor som stod på retro-siden over til trykk-siden her. Det bare ikke nok bar. Ja, sånn ja. Ikke nok bar. Må ha bra med må ha høye sensorer. 10 bar. Alt her må over 10 bar. Så vi greier å få målt noe. En ting til vi må ta opp med dem mens vi står her og filmer. Alle som ser på det nå må gå inn I kommentarfeltet og skrive hvor mange hester, hjulhester og hjulenewton de tipper at vi kommer til å få. Ikke lov til å jukse. Ja, der snakket vi. Firkanta.
Ser det bra ut? Ja, det gjør egentlig det. Jeg ordnet noe feil med noe turbotrekklekkasje. Så vi håper på litt bedre resultater nå. Så vi prøver å skru opp effekten snart. Jeg gleder meg. Nå driver de med å øke litt dieselmengde for å se hva for noe effekt vi klarer å få ut av. Og vi håper på det beste. Er det noe kurve å skryte her, eller er det bare mopedeffekt? Er du ferdig? Må bare For nå? Bare se pen ut. Du ser alltid pen ut. Er du fornøyd? Jeg er veldig fornøyd. Veldig fornøyd? Ja. Hva endte du på? 632 hester og 1000 Newton. Det er imponerende på singelturbo. I hvert fall med den lille prompeturboen her. 366 Borg-Warner. Ja. På 3,8 bar. Og 3,8 bar. 165 kubikk. 170 kubikk, tror jeg. 170 kubikk Ja. med diesel. Så det er på 3,7 bar. Det er jævlig Imponerende, bra. det. Ja. Så takk til Espen Vestby, EV Motor, som har bygd den motoren der. For han har bygd en bra pakke der. Absolutt. Nei, vi takker for i kveld, vi. Vi gjør det. Bra dag. Bra da. Uff, for drit, ass. Stramme over boltene til eksosen, for nå er det jo første gangen den har blitt kjørt varm. Det er jo titanstuds og titanmuttrer, så de strekker seg jo ikke. Så når du har det på eksosen, så er det utrolig viktig å gå over alt sammen når du har fått kjørt det varmt en gang. Så slipper vi noe eksoslekkasje og ødelagte pakninger. Nå er det rett før vi er klare for å benke. Det eneste vi gjør nå, vi legger inn metanol og vanninnsprøytninga inn i mappet, for den har vi bare hatt en sensor på, så den har åpnet på 2,5 bar. Nå legger vi det inn i mappet, og da skal vi kjøre det så langt ned som overhodet mulig. Og det kommer til å hjelpe ekstremt på å få i gang turboen og sånt nå. Og kommer vi også til å kjøre mer metanol. Tidligere så har vi jo kjørt 80% vann, eller mer vann enn det også, kun for å kjøle ned eksosen. Men nå kjører vi mer metanol for å få mer effekt også. Så det blir sinnssykt rått. Også noen små justeringer på wastegate, sånn at vi får enda mer styring på det. Så det her blir helt sinnssykt rått. Og jeg er så spent på å se den kurva vi får nå. Den tror jeg blir helt rå. Injektorene begynner bare å lekke en etter en. Jeg har ikke hatt det oppe i vinter en gang. Så tydeligvis så tåler ikke de der kobberringene, de tåler ikke minusgrader. Den må kjøres varm en gang i uka, ser det ut til. Så nå startet det med at injektor 2-lakk, tettet vi den, alt i orden. Så var injektor 5, tettet den, alt i orden. Nå er injektor 1. Så da er det jo 3 og 6. Og 4 igjen. Det er egentlig bare å ta opp alle. Nå kjører vi sinnssykt lite diesel. Første pull var 100 kubikk med diesel. Nå er det 140 kubikk.
140 kubikk med diesel, så hadde vi 514 hester og 700 newton. Det er helt sjukt og effektivt det er. Så vi kommer jo til å gå oss gradvis oppover nå, kanskje opp imot en 180-190 kubikk med diesel. Så får vi se. Med en gang det begynner å bli svartrøyk, da, så kommer vi jo til å stoppe. Så vi skal jo prøve å unngå å ha veldig mye svartrøyk. Det høres helt sykt ut og er sinnssykt effektivt. Det her er kult, og det her er bare starten. Begynner vi å legge til, vi ladet jo kun 3,4 bar, begynner vi å legge til mer diesel, timing og vann og metanol. Så det ser sinnssykt lovende ut. Du kan jo bare se på Marius, han er jo kjempelei seg for at det her er så effektivt, så han skal hjem og bygge compound-oppsett nå. Jeg hadde mer hester på samme kubikken, men kan ikke høre på han. Nå har vi passert 700 hester og 900 newton. Det er helt sinnssykt rått. Og den virker jo, det er jo vanskelig å si det, men virker utrolig kjørbar med de kurvene vi har. Og det er jo det som har vært målet mitt. Jeg bryr meg ikke om tall da. Det er jo selvfølgelig sinnssykt kult med tall. Men jeg vil ha en kjørbar kurve. Og vi er fortsatt på low boost, gave boost kjører vi på. Så jeg lurer på å lade 3, nei vi var rett over 4 bar nå. Så jeg har fortsatt mye å gå på diesel og turbotrykk. Så det her blir kult. Tre toppakninger. Hvor er de igjen? Vi har et par pull til i da. Jeg kan tyde på at det var noe som skjedde. Det var nær ikke varm på vann, men begynte å sprute ut vann av ekspansjonstanken og juksa. Litt rann på toppen, så det kan nok hende at det er en del vann i en av sylindrane. Men det var jo å forvente, så vi tok jo med 3 toppakninger. For det er jo mye testing her, så vi får se. Nå har vi gått i gang, kammaen er ute, så prøver vi, ser om vi greier å løfte av toppen med turboene på. Og så sjekker vi om toppen er rett. Det håper vi virkelig på, for vi har bare originale pakninger, og vi kan ikke maskinere toppen noe mer. Så vi krysser fingrene for at toppen er rett, få på en ny pakning, så prøver vi på nytt. Så har vi funnet ut enda en ting vi skal gjøre. Vi hadde veldig mye baktrykk, og den store turboen var den som produserte mest trykk, og det skal det ikke være i et compound setup. Vi skal jo ha den lille turboen til å gi mest, og så er det den store som hjelper til med 1 bar, 2 bar eller rundt der. Optimalt hadde vel kanskje vært 3 bar på den lille og 2 bar på den store. Så har vi hatt baktrykk på
6,2 bar, når vi har 4,3 bar turbotrykk. Så det vi gjør nå, vi kjører av gårde, henter en veiskate, setter den i huset på den store turboen, sånn at vi får slept opp baktrykket der sånn. Så da får vi mye større muligheter til å få justert turbaene riktig. Så det blir helt topp. Vent litt. Hadde ikke du sånn at du kan måle? Hadde du det? Toppen er av. Nå må vi bare finne feilen. Vi ser ikke noe åpenbare sprekker eller toppakning som har ryket. Så vi skulle kjørt litt lenger. Så hadde vi virkelig sett det. Triks i stedet for å plane toppen. Bare ha på litt kobberspray, så er det i orden. Nå er motoren timet og på vei sammen. Dieselpumpe, toppdeksel og litt sånt nå. Turboen har fått seg en veiskate fra Biltema, så da får vi sleppet et litt trøkk. Så det her blir helt fantastisk. Så det blir veldig moro å se hva det utgjør i dynoen, at vi får av det baktrykket. Da er det straks kvelden her. Motoren er komplett igjen, bare sette på turboen og småtteri. Dagen i dag har jo vært sinnssykt lærerik. 731 hjulhester, 970 newton, bare med små justeringer. Her har vi masse igjen å gå på. Og så turboen, der var det mye baktrykk, så det har vi sveiset om. Og ja, så det har vært en fantastisk dag. Så nå er vi klare for i morgen tidlig så begynner vi med dynopull igjen, med ny toppakning. Så det blir helt kanon. Nå monterer vi turboen etter vi har satt på veiskate. Så får vi se om vi får det til å funke. Baldur mente at jeg fikk mellom 50 og 100 hester mer med å sette på den her. Så da, hvis vi gjør det, så har vi verdens sprekeste OM 648. Det hadde vært kult. Så vi får se. Det var ikke lenge før.
Trua? Blir det bra? Ja, jeg tror det. Engine, like combustion chamber, injectors, compression ratio, like it all seems to work well together. That's why it's burning the oil, fuel and not making smoke. Ja. Seks hester unna verdensrekord på OM 6.48. Og det slår vi. Og som du så, 0 svartrøyk. Så her er fortsatt mye igjen. Så den slår vi da. Det er den sterkeste OM 648. Helt overlegen. Det er helt sjukt. Hjulhester og over 1000 Newton. Det er helt sjukt. Skal dere hente ut enda mer? What is your plan now? Do you want more horsepower? No. I think we're done. You said you wanted the record. You didn't say you wanted 100 horsepower over the record. Du må gi en applaus til Baldur. Ja. Thank you so much. Thank you so much. Nå justerer jeg min antilag. Nå la han på 1 bar. At den holder 1 bar. Vi kan ta neste gang. Hvordan ble førda? Den ble greie. Ble greie? Ja. Men litt problemer? Ja, en injektor som tok kvelden. Ja. Så da måtte vi gi oss. Rundt 340, 330, 330 Ja. og Newton 487 487. på hjul. Uansett så er det bra på D5 da. Ja da, jeg er fornøyd. Ja, det var jækla moro. Det var jo mye lærdom i går her. Ja. Så det er kult. Nye injektorer nå, så
Er vi i gang igjen? Ja. Fantastisk. Er du fornøyd med benkinga? Ja, Ja. er det. Hva ble tallet? 600 hester og 1080 Newton. Bra på hjula det, med en HX 52. Ja. OX 52 hus. Ja, HX 52 hus og Det er en HE 551 egentlig. ja, samme som det variable nesten, Ja, som vi har kjørt egentlig med bare- tidligere. Bare vanlig eksoshus. Og lada 3 37. 3.7. Det er tøft. Virka jo veldig fine kurver og Ja, veldig. Ja. Overraskende bra. Ja. ja, det er gromt. Så er du fornøyd? Ja. Det er bra det. Skal bli Det bedre, burde du være også. Fornøyd? Ja. Hva ble tallet? 525 hester og 847 Newton. HX 52. OM 606. Ordentlig motor i bilen i hvert fall da. Ja. Om ikke annet. Kurva? Det var ganske bra. Den Ja. kommer litt sent, men det er svær turbo. Altså. Hva har du lada til slutt da? Den var på 3,8 bar. 3,8 bare. Og da har det vært en vellykka. Det er gromt i en 606. Ja, det er ikke verst det. Nei, det er det absolutt ikke. Nei, det er helt rått. Det er alle grunn til å være fornøyd med da. Ja. Ja, det er bra. Here we have world's strongest 1648 without nitro. Yep. You're happy? Yeah. It's has been an incredible experience for us and to learn from you and to have you over here, come from Iceland to Norway and help us tune the cars and help us with the ECUs. Everything works so good. It's insane for me and it's insane to see those numbers without any black smoke. That's the, that's my it's blowing my mind. You have to burn the fuel to turn it into horsepower. Yeah. And are you happy with the results from the car and Yes. everything? It's up to or beyond expectations. No, it's been incredible from the start, and we have learned so much, and we are so thankful. Thank you once again. Nå nærmer vi oss ferdig. Antilag er justert inn, og vi har fått bremsa oss helt ferdig. Siste vi gjorde, det var å justere inn antilaggen. Nå er det bare å trykke på en knapp, rett opp på 1 bar, og helt sinnssykt responsiv. Helt sjukt. Vi endte på 801 hjulhester og 1070 hjulenewton. Kunne fått mye mer newton, og antageligvis mye mer hester også, men vi ville ikke noe mer. Jeg ville ikke noe mer, for vi får aldri de kreftene ned i bakken uansett. Så vi er sinnssykt fornøyd med denne helgen her, og den har vært utrolig lærerik. Og jeg må takke Baldur, Dieselmekken, Oterlei Auto. Det har vært helt fantastisk. Og ja, alt har gått på skinner. Vi fikk jo noen sinnssyke tall i benken, og det er sikkert mange som lurer på motoren. Så jeg kan ta en veldig kjapp og enkel gjennomgang. Jeg kommer sikkert til å glemme noe. Men det er jo en OM 648, 3,2 liter. Griddleplate med ARP og spacerer. H-råder. Veiba er balansert. Oljeklaringer er øka på main bearings og råder. KM-kam, kammer og ventilfjører. Fresa stempel. Mer klaringer til ventiler og lavere kompresjon. Det er vel egentlig det som er med motoren. Turboer, den lille, det er en HX40 Super. Den store er en liten, ja, hva skal vi kalle det? En liten bastard. Den er bygd om litt. Så er det HX55, HX60. Og så er det en Turbosmart 60 mm wastegate som står imellom turboene. Åpner opp. Sånn at eksosen går rett opp til den store. Den er styrt av en Mac-ventil, sånn at vi får regulert den i datasprute. Datasprute er jo, som dere vet, Baldur. Injektorene er dieselmekken. Dieselpumpa er... Dra renta mat, vi. Fy faen! Dieselpumpa er jo en 400 CD-pumpe, som er stroka av dieselmekken. Og alt det er... helt supert, funker helt supert, og det ser vi jo på tallene. De snakker jo for seg selv. Girkasse, det er G-Force, 4-trinns dogbox, samme som de bruker i NASCAR. Diff, Winters Diff, Quick Change, Supra MK4 bakstilling med Vicefab.
Nå tenker jeg vi har vært imellom det meste. Det er sikkert masse jeg har glemt. Så gjerne spør spørsmål i kommentarfeltet, så skal vi svare på det.